Jeg heter Ingeborg Gjengstø og er 18 år gammel og spiller guard. Jeg begynte å spille basket i 7. klasse fordi noen venninner i klassen inviterte meg til å være med. Og etter det så valgte jeg å fortsette på laget. Jeg spilte på Ytrebyen i fjor og valgte å starte i Gimle for utfordringene. Større nivå, flere, mer nasjonalt. Jeg synes det har vært veldig gøy, og jeg merker allerede at det har blitt mye bedre på grunn av forskjell på nivået. Jeg synes det er et veldig bra lag, og vi har ganske god kjemi. Vi har forskjellige typer spillere, og alle prøver å gjøre sitt beste hele tiden. Alle hjelper hverandre og godt humør, godt miljø. Det bare blir helt avhengig. Du må bare oppleve det for å skjønne det.